av formen en stil. Formen grei, men akkurat nå. Nei. Seriøst, du skal filme deg. Se bare da. Det ser ut som en sånn dårlig juletre, liksom. Spotter facen, ja. Ja, det er å fokusere på trynet hele tiden. Ja, det er det. Det er facetime. Nei, fy faen, nå er jeg krøstet, altså. Hva skjer nå, GB? Ja, han sier at jeg vet ikke, vi skulle, jeg sier han skulle take a crap, liksom. Det er ganske jævlig ut. Her så det greit ut på en trite. Det er tandemdass, ja. Dette er kanskje greit. Hvorfor er det tandemdriter, da? Ja, så faen, ja. Få en dasspapir, da. Æsj, nå lukter det dritt der, altså. Hva siste kan du dusje, Stian? Det er 3 dager siden, 4 dager siden. Hva siste kan du pusse tennene? Samme. Ja, det her er hytta til Håvard. Nå ser vi ikke Håvard. Hvor er det gått, Stian? Nå, Håvard, jo. Men er du klar for å fisse, da? Ja, og nå må vi få gang. Prøv å få noe size som ikke er noen sånn bekkøyre. Noen tusen. Få noe size som ikke er bekkøyre i en bekk. Ja. Hva er det sier du mest, ja? Jeg sa vi hooked up with some heavy gear. Du, kan ikke ta German Wildstar da, som er ute i myra, da? We're trying to catch this river monster. Lurking underneath the surface of this mystic river. And we've hooked up with some heavy gear. With a carbon fiber rod. And now we're trying to catch this river monster. This elusive monster. How big is it? It's probably around 100 grams. It's been reported several attacks in this valley. And people been attacked when they washed their clothes. Down at the river. This is carbon fiber. Carbon fiber rod. And I've hooked up with some real big hooks to catch this river monster. This elusive monster. Oh, it's a red belly piranha. Oh, it's a red-tailed catfish. Hvor skal vi dra den egentlig? Vi går langs siden på høyre siden oppover, og så går vi til toppen, og så fisker vi oss nedover elva. Nå har vi startet drona, fordi der, så nå er det sikkert fisken våkna og bare, her var et eller annet nytt. Men skal vi gå i myra hvor langt? Vi går opp til kanten bare, og så går vi ned. Det tar 10 minutter å gå opp. Flott. Da ble det ikke noe særlig rot. Gidder den, eller? Takk. Ja, nå står vi her i dag. To med fiskeguide. Det er et ørret paradis, liksom. Største fisken er på 50 gram. Og hva folk representerer... Østerdalen, på sitt beste. Ja, det er bare å anbefale det. Disse lekkere omgivelsene. Med myr. Hvor langt har vi gått nå? Du kan bare titte den veien her da. Vi har gått over hele myren. Og så har vi kommet hit. Æsj! Det her er enda verre enn det andre vannet vi var i med kano. Det her slår det andre vannet. Det her er så ræva liksom. Det her er så sinnssykt surt. Her er det den største fisken. Hvis du er heldig å få fisk her, så er det 50 gram.
Og det er sånn, du har egentlig du har mindre lyst til at den skal bite på deg, enn at det ikke får noen fisk. For det er bare slitsomt å ta den av flua, når du ødelegger flua. Du må gå en time først da, i myr, sånn at du blir god sliten og får god knekken, nei, ikke knekken i ryggen, sånn. God holdningen. Og så skal du begynne å denge flua ut i den sure myrvannet her. For å få 50 gram sørret som er herpe flua di. Det beste som skjer her, er at du faktisk kjekser i kroken din på baksida og får å molte på flua. Det er faktisk det beste som kan skje. Det er det beste på kroken her, er molte. Og da er det blitt tatt med en skikkelig søppelse. Det beste for er molte, liksom. Jeg liker ikke molte engang. Og bare fortell at du har vært på en lang ferd da, og så har det ikke vært så mye vak, og så... Og så har Stian fått seg en fin fisk da, men det var jo utrolig synd at vi ikke hadde kamera med. Ja, vi filmet ikke akkurat da selvfølgelig, da jeg fikk den ene røtten. Den var panneøret også. Den var ganske pen. Og det hisset tenner og beit meg liksom. Ah, munnkaddisen. Du har jo litt munngodt oppi her, du da. Ja, det er bare godt. Du, her er det caddiser her også. Du har alt det som bra, vi og Stian har alt det vi ikke trenger. Ja, det her er caddisen også. Ja. Jævlig fin. Den her kan du bare kaste. Den her var sliten. Den er ferdig. Er faktisk, den er ferdig brukt. Det er de long legs uten long legs. Du har et eller annet svart inne i øret. Gidder du å ta den bort, eller? Er det en stoppmaur, eller? Er det en superpuppan, eller? Har jeg fått en caddy sin i øret, liksom? Men kan ikke du fortelle om når du bare mynnet det snøret ditt, da? Når du har fortom og setter på 12 fots fortom, og du står og denger litt og har litt sånn dårlig tid og bare er litt sånn drittlær. Og du skal denge, så er du bare verdens største floker og tenker bare, herregud, hva har jeg vært da? Jeg har vært på Tusenfryd, tok bare rett turen innom huskene, tilbake til radiobilen, opp tønnekosteren, tilbake til loopen. Kjørte tilbake til Speedmonster opp, tok grapp spesial, for det var et sted det var helt rett linje. Men helt på toppen her så ble det bare mer krøll, så jeg kjørte rett ned til spiskammeren, nei, jeg mener skattekammeret, og tilbake til froskehoppen. Og så prøvde jeg det der dårlige radiobilen å få kidsa da, men da fiksa han seg, så prøvde jeg denger litt til, så plutselig ble det en genser for at jeg hadde flokkassen så jævlig. Så det er bare en ting å gjøre, det er bare å klippe nå, så stikker du på Liseberg i stedet. Drit et utenfrød ut da. Stikker rett på Liseberg. Da var det superkolan, altså. Herregud, det blir godt med blåvalium liksom. Klunk da. Åh, var det der da? Det er fisk. Oi. Ja, humle her da. Ja. Humlesnur. Hva er det du driver med nå da? Det er et godt spørsmål, jeg vet hva faen skjer. Liten er rødt. Smunn. Du har akkurat den. Ah.